Tønsberg Pokeren rakk aldri å bli en suksess i havna og her på brygga i Tønsberg. Vi har over 100 båt som har meldt sin interesse og sin ankomst, og det er med tungt hjerte at vi må gå ut og avlyse. Men vi har dessverre ikke noe valg. Vi ønsker å bygge tradisjon, som vi har gjort med både båtmesse og båtres. Og da måtte vi ta en sånn voksenavgjørelse. Jeg pleier å si til de nærmeste vennene nå at hadde ikke jeg vært så god til å kjøre båt, så hadde jeg kanskje vært bedre til konsekvenstenking og analysering osv. Når vi har nå i styret vårt tatt og evaluert og sett på alle disse pros and cons som vi har, så var det det eneste riktige på slutten. Og jeg skjønner at jeg har jo lest kommentarer og innlegg på Facebook osv. Jeg hadde forventa meg mer kritikk, faktisk, for det er veldig trist. Og jeg skjønner Rudi og de som kommer en hel gjeng og HTB som kommer fra Bergen, og de kommer fra Drøbak, og de kommer fra Fredrikstad, Oslo, Arendal. De kommer fra hele Norge for å treffe venner, og da er det jo trasig. Men smittevern får ikke jeg gjort noe med. Jeg får gjort noe med ganske mange andre ting her i Tønsberg, men nå har vi dessverre måttet si at vi får det ikke til i år. Vi kommer tilbake i 2022, og da lover jeg garantert en kjempeevent. Kunne ikke vært mulig å lage en lettere versjon, en mindre versjon, grenset opp på en eller annen måte? Hadde det ikke vært mulig? Jo, det hadde vært mulig, og det begynte vi på. Vi begynte med at vi måtte kansellere middag. Så måtte vi kansellere konserten og Ankerdrammen, for vi fikk ikke lov av kommunen. Til slutt så får vi trykk på løypa og dette av myndighetene for øvrig. Og når vi da sitter på styremøtet og skal fatte beslutninger, så sier vi hva er det egentlig vi skal lage i Tønsberg? Det er en totalpakke, ikke sant? Og når vi da må kutte på så mange elementer som det vi gjorde, da går vi helt bort ifra det. Vi begynte å gå på kompromiss med det ene prosjektet etter det andre. Så da sier vi at nei, når vi skal bygge noe i Tønsberg, så skal vi gjøre det som vi har gjort båtmesse og båtres. Det skal bli folkefest, og det skal bli suksess, og folk skal kose seg. Så summen av det gjorde til at vi tok den vanskelige beslutningen. Ok, men det høres ut som vi ses igjen til neste år. 110%. Jeg er veldig takknemlig for at vi allerede har 40 båter som har sagt at overfør påmeldingen vår. Det setter vi utrolig pris på. Som arrangør så er det den største klumpen. Jeg har sendt melding i gruppa mi i dag på morgenen at gutter og jenter, jeg våkna i dag uten angst. For angst har jeg hatt den siste uka for at vi skulle gjøre det og mislykkes. Jeg har stor empati med all trøkket som arrangøren i f.eks. Arendal har stått i etter arrangementet. De gjorde et perfekt arrangement, og så får publikum og media noe å henge seg opp i. Det er så mange ting man skal tenke på som arrangør. Konsekvensen av å avlyse middag og avlyse Ankerdram osv. var at vi som arrangør hadde vært ansvarlig for 80 båter i havna i Tønsberg, som naturlig nok skulle feste utover kvelden. Og det, ja, hva tror dere om det? Er det noen som har lyst til å stå i de skoa og være ansvarlig for det? Det er liksom disse spørsmålene som bygger seg opp, og som gjør til at den smarte og gode avgjørelsen, og den avgjørelsen vi kan bli kritisert minst for, forhåpentligvis, er å avlyse. Og så ber vi dere alle sammen om å ha Tønsberg i tankene og på kartet, for vi kommer tilbake.